Det var noe han gjorde spesialområdet. På vikingene reiste så langt. Og når de skulle ut på havet, måtte de bruke denne feilen. Jeg tenker han skal gjøre noe sånn. Det er stein til sol, forskjellig. Det er barn, det da. Ja, her er det. Ja, og den til hjemme, så får vi den. Så hvis du kommer med, så kan du kjøre den. Og så små garn i veien, det vi kaller beisa. Først, så det må vi ha. Få litt røyk på, så slår det med det. Den er grei, den. Ja, da var det for kål og slopp. Ja. Så, dyne flytevester. Men de kan ikke liksom karda den så at den kan begynne å spinne med den. Det passer den ikke til. Og her et eksempel på frukten. Ja, ja, det var veldig bra. Og med silke også, det blir mye mye bra. Ja. Det kan være forskjellige. Ja. Vi lager spesiallaget noen som er noen som står og knytt her, også, så du kan bygge fast på toppen. Ja. Så ringer vi den. Ja. Denne synes jeg er god, men det er akkurat sånn hva du vender deg til. Ja, riktig hvordan du... Så må du strykte deg og... Ja. Ja. Kan jeg spørre om navnet ditt? Anne Holen. Det er to holen her. 去年水, 然后底下弄个柴火一支, 然后就就就发配合, 嘛。 Disse her som er her nå, de er... Det kan bare legge syv. Vil man kunne gjøre akkurat samme prosess med bomull, så ferdig lagde stoff? Ja, ja. Ja da, fargeprosessen.